Ja, så vi etter her ved en sending til Iktus. Og det som jeg har hukset om at tåsa om i det, å til tjei råpene av Golgata. Det tjei uttalelsene som Jesus kom vi med en hekk her av krossen. Og jeg ikke så sikker i rævfylkene, men vi får ta det så nøkelunda i rævfylkene også. Vi får bli opp av Lukas kapittel 23 og vers 34. Her har vi et av hans råpen. Lukas 23 og vers 34. Og her leser vi, men Jesus sier, «Fægir, fyrir djevdheimon tar vita ikkje hva tar gjerra». Jesus, fyrir djevdheimon tar vita ikkje hva tar gjerra. Jesus, han verur leitur ut av Golgata. Han ber krossen, tjasar, en søymnu kurene, vil begynne om at jeg ber han krossen fyrjan, ei pette. Så kommer man ut her, og her nekk folk i fylkjeeisene, tror jeg at dette en særlig henrettelsesdaver. Det en særlig daver hver trutje deia domar i hvordan vera utførter. Og det sånne ene personeren som særlig forvittneslige til folket, og det hessen Jesus, som det alt kjente så avmetelig vel. Han gynnt i middelen deg, han pratika, han gjørst gåverk, og her var han ikke ivast og flere i middelen deg som får ut her, som ganske eisne hadde vært grøtt av Jesus, blind som hadde finnet sjånen atter, lemmen som kunne genka atter, og enda, ja, alle møvelige sjuker. Hendan her mannen, hendan her Jesus ur Nazaret, som ble avkarter for å stille seg sjølvan fram av å være Kristus Messias, menneskesåneren. Han vil det gjerne suttja. Jeg sier krossfestingene. Henda deia damer, yngste deg å slippe at oppliva. Så det var nek folk her. Så det var nek som hørte til som Jesus uttalte, eller røpte av Golgata. Jeg tror at alt det her som Jesus har sagt, har han mer eller mindre røpt, eller i ødelføren tala rymelig størst. Men det kan gjøre det samme. Så var han krossfester, og krossfesten får over såleis fram, at krossen ble lagt ned av vøtlen, eller ned av her, og så ble personen ved rikken lagt ned av krossen, og ta ble han nelter, og såleis var det ved Jesus, og ta han var nelter og feste nå fast til krossen, så ble krosseren raster, og feste såleis at han stod rymelige trykk. Og her hekk så Jesus. Og henne bager vi søgner av hånden og han midt i midtelen. Og ta det at han råpar, heter her råpe, etla hese her bønene. Han ber disse bønene, og tar høyre han biene, han venter seg til fægersøyen, og han sier, fæger, fire djevtaimon, tar vita ikkje hva tar gjerra. Nå, dagen fire, høstdagen, eller dagen fire, som enda her, han som har blitt krossfest, han i Getsemane, vi læresveinen søgn. Og han fyrir sindi bort fra for å være for seg sjølvan. Og her byr han eisene til fægersøgn. Men tann bønne var sindi annerleis enn hendan her. Tann bønne var, fæger det møveligt, så lät krossen færa med forboi. Så lät enda kærleken færa med forboi. Så Jesus visste at skulle han gjøres offer for syndene, for syndoffer menneskens, for gode, så skulle han oppleve hettar, at ble gjort til synd
og at all synd heimsins var lagt av han. Det var det som var langst fra honom. Det var det som han kom i engest fire, og så oppleva god, da han måtte venda seg fra honom. Men nu hanker han her av krossen, og all synd heimsins lagt om han ovan. Han drekker hendan her barska kærleken akkurat nu av krossen, og nu vender han seg atter til god feiren og i himmelen. Men nu det en annen bøn han byr. Han byr feir, fyrir djevtaimon, tar vita ikkje hva det gjør. Hva det han huksar om her? Han huksar om høvespresten Kaifas, som rønte å få falske vittner og imot i honom. Og som nok deg, at han var Messias, at han var Kristus, at han var menneske, han var son og Guds. Det var tann og herran, og i høvespresteren raste overfor Pilatus og imot Jesus. Jesus hugsar eisni om Pilatus og Herodes som stod overfor. Han hugsar om Pilatus som ikke visste hva han skulle gjøre, men som felte tann dom og i navnet Romverja, og i navnet av romverska myndelaikenen, felte han dom at han skulle krossfestast. Han hugsar eisni om han, og så hugsar han om herremennene som spotta av han her og i gæren og tja landshøvdingene, som i spotte låt han ur klæven hans her, og som spott låt han gav honom en kongakappa oppa, en skarlagsreian kappa oppa, og gav honom en stav i håndena som skulle symbolisere en kongastav, og en krona og høtte som var en tørnakrona som skulle symbolisere kanskje en ordentlig krona, og så spotta av der han, der fotte nye for føtter hans her, og gjør det som om at det tilbå han, eller heira av han som kong. Her husker han eisni om hese løtene, til han sier seg bønene av Golgata. Og så husker han om teir som nelte han bokstavlige til krossen, og som hava spotta han, og følte som her stod, som spotta i han. Og han sier, feir, fyrir djevdhammen. Han da bønnen, hon omfatta i ødel som stod her av Golgata. Hon omfatta i ødel. Hon omfatta i atlar hesar som høtte være vi i rattargångtene imot i honom. Som høtte være vi i at vittna falskt imot i honom. Som høtte være vi i at felt hans åratvisa dom. Og så var det vi i at krossfeste han. Alla hendan herren av falske som gjør sutt til at vreka Kristus. Hendan bøn hans omfatta i öll feir fyrir djevdheimon, til det vita ikkje hva de gjør. Hattar kærleikje Guds. Det var just hettar som God vilde vysa og i djøgnon krossfestingsna, og i djøgnon sånsyn. Han vilde vysa sin kærleika til teir som krossfestu han, til teir som stungu han i djøgnon. Han vilde vysa sin kærleika til teir og til tøyn og til møyn, til okkon som sida framfor sjånvartnen i kvöld. Hettar kærleiken. Og hettar her en kærleik som fyre djevr. Kanst du ikke fenga det her i kvöld, eller i det, må viner, at oansett hvordan nekk og syndtøyn kan tinja til. Oansett hvordan nekk du føler at du har vært avløyen og synda imot det gode og sånn i hans herre, så skal du vite hettar at hendan bønnen, hon omfatter ikke bare teir som stod her av Golgata for 2000 år siden, men hon omfatter i atlan ven oppbyggjen aldene til dagen i dag, og lyka til tøyn, og omfatter alt det som du kan hava gjørst og hoksa. Feir, fyrir djev honom, fyrir djev henne. Det som du kan gjøre nå, det at du jottar fyrir gode, at du tror at soner hansara døye fyrir te, og takk henne fyrir at han den bønnen eisene
omfatter det. Det stender i Johannes første brev, at om vi gjotta synder okkara fyrir honom, fyrir gode, så han rattviser at han fyrirgever okkon alla synder okkara, at han rensar okkon fra allare oratvis. Det var tog Jesus døye. Så vi bygge hese her bønene, så erklærer jeg han beina vegner, kvita vær og han døye. Til vær fire at mennesker skulle kunne bli fyrirgiven og få sånne synd fyrirgivna, eisne teir som dømte han, som spotta av han, som stunke han og jøknen her av Golgata, hver einaste ein. Så da går vi til neste råpe, og det her var vi eisne i Lukas 3:20, og til vers 42 og 43. Og dette her underfullt. Her leser vi vers 42-43. Så sier han ved Jesus, altså rånsmauren, Herren, minst til moin, ta du kjemer og rujtje tøynen. Han sværa i honom, sannelig jeg sier til her, og i det skal du være vi mer i paradis. Og Johanne, så røpte Jesus, det første råpet var, feir, fyrir djevtaimon, ta vita ikkje hva det gjør. Og i hesen råpen viser Jesus i praksis at han som vil fær fyrirgeving det skal være hesa løtene, men i hentje av krossen. Husker det til hvor Jesus var. Han var frelsaren, selv om han hekk her av krossen. Og hvis han ikke var ferdig av krossen, har han ikke kunnet være tøynemoen frelsare, og heller ikke til hesen neierdøyren som her hekk under liene av honom. Jeg trykker til ham, det var jo 2 rånsmenn som var dømter, de var dømte for bæg for ran og for drap, så tar de opp på båret som dom. Og det sier eisen den ene vi hin. Jeg vet det var oppe på båret til han som vi opplever nå, men hesen som hanker i midten noen, han hever ikke ilt gjørst. Hesen ene mæveren, rånsmæveren, han hørte bare i rymlet, men han fengar i det som Jesus sier. Han fengar i det her, at Jesus bier til feiersøyn, feier, fyrir djevtaimon, tar vita ikkje hva tar gjera. Han har fengar det her, og han har hoksa, det virkelig så, at hesen mæveren som hongrer i middelen okken, at det virkelig menneskesåneren, at det Messias, at det Kristus, at han kan fyrirgeva. Det virkelig så? Og vet det hva? Hesen her rånsmæveren, og han ser hvordan han livet sitt liv, så tror han i sin hjerte at hesen mæveren ikke et vanligt menneske, men Kristus frelsaren som god og sendt i heimen, og ferdig at prøve han, ferdig at røyne. Ivest ikke tog at han må hava ivast og om virkelig kan bli frelster. Som har livet som et vittøyge til min seinaste dag, min seinaste løte, det dømte for mine synd og mine rævlige gjerer. Men jeg gjør det. Og han vender seg. Han vender seg til Jesus. Han vender seg til Jesus. Og han sier, Herre, minst til moin, Jesus, minst til moin, ta du kjemer og rujtje tøyt. Og Jesus vender seg imot i honom, eller til hans herre. Ja, hva sier Jesus? Ja, det låser vi det gjør. Men hva kan man hoksa at Jesus kunde sagt? Ta menneskeslige ujokken kunde hoksa at Jesus kunde sagt ved han at nei, nu nok kjøtt her. Du hever livet så, du har gjort her og til, og nu du å dodja, affære fra, og nu kommer du til moin og ber om fyrirgeving. Nei, så godt spiller klaveret nu, heldur ikke. Og for det neste, du får ikke prekva om du mener det eller ikke. Du får ikke prekva sattne uten å løyve at du frelst menneske.
Så at to færen utom strikene. Nei, det sier Jesus ikke. Ongen, så lange som ein av løyve, og så lange som andre drotteren drever til en menneske, menneske innanfyr nøye godt som kan være nådd av hans nøye og fyregjeving og frelse. Det søvan om rådsmannen et skula klart, krystallklart døme om. Jesus vender seg til han og sier, og i det sier det her, skal du være vi mer og i paradis. Og i det skal du være vi mer og i paradis. Nå, Jesus kunde kanskje haft gjort det såleis. Jeg sjå at det kunde han til. At rånsmæveren på en eller annen måte kom ned etter krossen av løyve. Og fikk et nytt løyv i middelen falske sånne landsmenn i Israel. Men så var det ikke. Han finnet sin dom, og han skulle dodja under sin dom. Men Jesus sier vi igjen, nu har du tro av meg. Du har lite av meg. Du har sett ut alit av meg. Du har gjort av meg som herre og frelsere. Nå du mot lyfte. Salt hun frelst. Og du skal dodja i det. Men ta du døyr, så skal du komme vi mer. Jeg skal eisne dodja i det. Og du skal fylgjast vi mer. Inn salt hun skal fylgjast vi mer inn i paradis. Det var det som hendte vi sånne her mannen. Til han sett sitt alet av Jesus. Ta i han døye. Lika om han seg bare tidsi nyer, og det ble kort en fela skrøv onkestene. Hver stod ikke menn ble begrevner. Men sval hans herre og ante hans herre flytte ut og lika med hans herre inn i paradiset. Og her hesen her, rånsmaven som ble frelster av Golgata, framvis, hans herre sval og ante framvis her, og bojar etter oppreisningene. Han har bøyet 2000 år, men hun verer. Oppreisningen verer. Til han troe av Jesus Kristus. Feier, fyrir djevtaimon, ta vita ikkje hva ta gjerra. Og her var ein som nu tror av Jesus. Han ble fyrir djeven. Og i ötlund taimon synden som han er gjørst, taimon rævlig gjerren han er gjørst, mitt under sin deiadome, oppebarna deiadome, opplever han Guds Jesus her, og Guds frelse og fyrirgjeving. Og dette det som Gud vil vise her ved Golgata. Det eneste som Gud ønsker å vise her ved krossfesting sånne hansara, at han elskar det. Og at han vil frelse det. Og grunden til at han kan frelse det tog at Jesus av Golgata eisene samstundes bøtte fyrir allar synder tøynar for God. God finnes allar tøynar synder, tøynar arvasynd bøtta fyrir sær. Det hever Jesus ørna. Så takkar vi til tredje råpe. Og det i Johannes 19. Johannes 19, 26, 26. Ta nu Jesus, sa Maursøyna, og ta henne læresveinen, og han elskar, sier han ved Maursøyna, kvinna, hegg, sonetøyn. Og så sier han ved læresveinen, altså Johannes, hegg, Maursøyn, og fra tarrestund tog læresveinen henne, altså Mau og Jesus her, heim til søyn. Hette et råp som i tveimen råpen, kunne vi si. Her sutja vi Jesus er fantastisk og omsorgan. Enda med en hekk her av krossen. Her en omsorgan for Maur søyne, som nå aller helst var hans første feir deier, og mamman var antja, og at hon hei bruk for en forsyrkjara. Ontja Iva stod hei Jesus eisen sykt fyr i henne, og giv henne til omsorgen som hon hei, som antja, til ontja Iva stod. Men nu visste han at nu får han affæra herfra.
Og tog sier han vi mamma syna, mauer, hikk sonetøyn. Og han sier vi, og han mente vi Johannes, og så sier han vi Johannes, hikk mauertøyn. Og det som la ui hessen her, var til at Johannes skulle lukka som teka Marie, mauer Jesus her, tilsyn, og hava omsorgan fyrir henne, og hjelpe henne vujare, og være som en soner fyrir henne, og hon som en mauer fyrir henne. Omsorgan fyrir foreldrun sønnen. Og det er ikke smating at hava og vise omsorgan og heier fyrir foreldrun sønnen. Det er det som Jesus gjever okkon her et ometelig klart døme oppa. Og det er det som Guds vilje vi okkon som tryggvande og vi det oppvaksande atterligenom, at man viser foreldrens sønnen heier og ære og omsorgan så lengt som til ein nu stendur og så lengt som til møvelet. Og Paulus sier i Efesos braven kapitel 6 hokser det at fægir og mor. Og det første lyftet det er båvende lyftet fægirtøyn og mortøyn, sier han her. Og det er ometelig tøytninga mykje at vi eisene læra hettar her. At vi fenga handan her sannleikan i skriftene, at fægir og mor. Så alt er fægir vi til den neste, og det er Johannes 19:28, og det vi leser til verset. Søgjane, vi til at Jesus nu visste at alt var fullt, søgjane, vi til at Jesus visste at nu var alt fullgjort, for at skriften skulle genga ut, så sier han, tyst. Tyst. Og da gav honom, her står øylat fullt av edikje. Da gav honom en svamp, som var dippa ned i edik, og den edikken lykka som truste der inn måter vørnen tjoen, så han kunne leska seg vid tog. Men alt av råpen til Jesus var hettar, tyst. Og vi skilja av årene som var brukt av frummalen, at de greska årene som har vært brukt, at her talan om et av de sterkaste årene som brukt verer til at være tyst. Jesus opplevde virkelig tosta hesa løtene han hekk her av krossen. Minst til, hetta var han hekk her av krossen 4T. Og det som Jesus opplevde og får i jøknen av Golgata, men hekk her av krossen, da får han i jøknen 4T. Han var tystur 4T. Det er blevet tystur. Det er ikke få nekra vært og i flere dager, ja, en heiland dag. Det er vandamidje, og særlig hvis du ferast og i heitun London. Det er helt vandamidje, en rævlig erfaring av færre jøknen, men som har vært neistadre haven og ikke vatnahaft. Det er blivit så tyster at det er farne nir i skjekven etter saltvattnet for å slutja tostan. Og sjalt man veit at tosten blir flere for verre av tog at man drekker saltvatten. Så rævlig tosten. Og dette var det som Jesus røpte. Tyste. Og jeg vet ikke hva det er edekeren hjelpte honom og i hesson sambanden. Vi leser om en annan mann, og det var Rujum over, i Lukas 16. Rujum over og Lazarus. Bayer døye. Hette en døper søva, i samband med Lazarus, i samband med Rugaman. Lazarus døye, han var en fatag med, han kom til samme paradis, samme sted, som ronsmæveren får til han døye. Og her var bæg ronsmæveren og Lazarus være nå, hver sval og ante var være her, og i 2000 år og boja etter oppreisnene.
Men så var det rujtjemæver. Han har ikke hugsa om god og at tryggva av god. Han tror på seg sjálvan og rujtjedømi og så videre, og han døye. Og sval hans er flotte og jeg sted, hver og ungen god hver og ungen vogn hver bare vognløs og myskur, et evet myskur utan god. Her enda i han. Og vi kjenner søvna. Han fikk løyve til å suttje inn i paradis. Hver og han sa Abraham. Og han fikk løyve til å råpa inn i paradis, og han sier, tyst. Hesten her rujtje med røpte over sin rævlige sted, hver og ungen god og ungen frelsar hva det myskur, og han røpte, tyst. Og han ber Abraham, han ber om å senda Lazarus til søyn ved en dråpe av vattnet av fingra spusjen, så han går til leska tungusøyna ved hesson vattnet. Men det kunde han ikke. Men vinner, Jesus får i jøgnen hesa pynu, krossens pynu, syndaren pynu og vreie og tosta, for at to og ikke skulle færa i jøgnen til ham. Tøy, årsak av syndene, vi årsak av arva syndene som ui okkon. Det ikke spørsmål om hvordan nekva vi det var synda, hvordan store lutle syndere vi det, men simpelthen tog vi det født som syndere, og årsak av arva syndene som ui okkon, som vi egentlig ikke kunne gjøre vi, vi av vi borte fra gode, kan vi komme luja en evig tosta og hunker borte fra honom. Men Jesus, God sendte sånn ut av Golgata, og han får i jøgnen atler hesar myskustens pyner, tosta og hunker og pyner 4T. Det som to nå hever å gjøre, og to, at lyta av, trykva av, at det er så. At han vil frelse det, han vil ta imot det der, om du tror av han. Så tar vi det 5. råpe, og det er i Matteus 26. I Matteus 26. Og til vers 46. Her stender, om nuttjenda tøyman røpte Jesus vi herare rødt, Eli, Eli. La meg ta vers 45 i eisene. Eli, Eli, lama sabachthani, ta god mun, kvoi erstu færen framar. Men Jesus hekk her av krossen hon. Det var det 5. råp. Nå hendet det at et øylen myskur leggst iver Golgata, og det leggst iver alt land. Folk undrast iver det her. Et øylen myskur. Hetta var ikke et vanligt solar formyrkelse, hver solar så vidt oppliva solar myrkingar. Men dette var simpelt en god som gjør det et eller annet natur og 4 brygte. Det kom et myrskur iver alt land. Kvoi? Det var det soner hans av Jesus. Hei tidsi alla synd hemsins av seg. Tøyk og myrskur og han. Hette var det som Jesus kom i endjes 4 og i Getsemane. Han visste at hette her for å møte seg. Hette rævelige myrskur for å møte honom. Og han for å oppleve hette av god vende seg fra honom hese løtene og i myrskunnen. Det var det som han kom i endjes 4 og i Getsemane. Og nå opplevde han det. Da Jesus i Getsemane har sagt, Fæger, det tøyn vilje, så let tøyn vilje råa, ikke min vilje. Og nå opplever han det. Nå opplever han det barska kærligheten. Nå opplever han fylkene av syndene, av arva syndene til herre mer, som Adam og Eva ved sånne avlyttene førte inn i okkara liv. Og som rent biologisk har forfyllt okkar mennesker atlan veien og jøgnen.
Det er det som vi må ha fire halvdag om vi. Og ur hese myrsken røpte han, god mun, kvoi erst du færen fra meg. God mun, kvoi erst du færen fra meg. Hetta får Jesus og jøgnum. Hesa opplevingsna får han i jøgnum. For at du og jeg ikke skulle oppleve hattar at god fer fra okkon. Støvan til okkon mennesken så leis, at hvis vi halda fram utan at trykva av Jesus, utan at bliva, utan at lyda av blå hansara, utan at hansara blå rensar okkon fra atare, utan at Kristi blå løyser okkon fra okkar arva synd, hvis vi fortsetta okkar lei, så enda vi inn i en myskre, som vil langre enn trudja tøymar, en evig myskre, utan vogn, utan god, og utan møvelega a koma vujer. Tøy for Jesus, og i jøgnen hettar. Alt dette her, Jesus smakka i fortapelses glætunar pyner og oppliving. Han smakka i vreie gods over syndina, dom gods over syndina, tjatt her med arva syndina. Og det som to hever å gjøre, ikke en spurninger om at ser det fire, at nå skal jeg ikke synda mer og mer. Men det som du skal gjøre at du innser at du en syndare for det gode, og at du bruk for sånn i hans herre, som alla dodja for te av Golgata, at du i trygg teker imot i honom, jottar for i honom, at hatta gjør det alt for meg, og vi blåa tøynen, vi deia tøynen, og oppreist tøynare, frigjørter fra arva syndene, endur rastur i sånne tøynen, fra at vi fatle som Adam fikk meg i, ta i han for 9.000 åren så gjerne, var avløyen og måtte gode her i Ørstagærnen og i Eden. Alt dette her hever god gjørst fire til. God mun, kvoi erst du færen fra meg. Og så har vi til satta råpe, og det det mest underfulla, Johannes 19 og vers 30. Her råper Jesus, ta Jesus nå har jeg finnet edikken. Han var tester, ta gav en edik å drekka, og ta sier han, ta fullgjørst. Og så bøkte han høtte og gav opp andan. Ta fullgjørst. Hva mente Jesus vi her? Det som han mente vi hei relasjon til tøyn og til møyn. At det som God sendte han hele gjerrar a gjerra, og som profetene hadde profeteret om i flere 100 år og 1000 framan undan, det var nu fullgjørst. Det var nu liutgjørst. Ja. Hettar var et sigersråp. Vi kan si at han røpte tyste. Det virka ikke som nekka sigersråp. Eller at han røpte god mun, kvoi erst du færen fra meg. Hetta var at han får i jøknen straffena, og i jøknen vreie gods, men så kom han i jøknen da. Og nu alt fullgjørst. Kvært? Nu synden bøtt fyrir. Synden tja tær og tja mer. Hon bøtt fyrir, hon golden for gode. Minst til, det var for gode. Og Jesus røpte til fullgjørst. Han røpte til god, feiersyn i himmelen. Det fullgjørst. Nu har vi bøtt, blåmøyt, hever bøtt, hever runde og hever bøtt for synder menneskjans. Og her det at du kan skøyre tutt navn inn i midtelen. Det fullgjørst for Paul Johan. Nu brukte jeg navnet til mer. Jeg kan si det ene fra træt, og se du tutt navn inn her. Det fullgjørst. Jesus røpte, det fullgjørst for, og se tutt navn inn. Det fullgjørst for, og hatt det. Hvis du trøst du, hvis du lyder av det, send så en takk uten i hjertet til gode kvöld, og i det, her som du sitter, og takk han for at han fullgjørte tøyna frelse av Golgata. Så frelsen tøyn til det stender at kvørt han som ved munnen gjøtta Jesus som Herren, og tror i hjertan at God rastan opp fra en deg skal være frelst. Så elskar jeg God heimen,
at han gav sånn sin einbarna, for at hvert han som tror han ikke skal fortepast, men hava av et liv. Og det sørste råpet var hettar, og det gjør vi ikke så nekk på tror. Det var hettar som man sier, at og i hendur tøyna fægir djevi anda moin. Og i hendur tøyna djevi anda moin. Det var liot. Hatta sier okkon djevi anda moin. Sannheten han, ta våre kvarste romverjar, edla jötar, som drog på Jesus. Tar helt der gjørta, men Jesus gav seg sjálvan. Han gav opp andan. Og vi sutja eisne Pilatus, han undreist, ta Josef ur Arimathea kom til Pilatus, fyrir at taka Jesus nir av krossen. Josef yngsti at djevelen søyna grøv, og han oppdeia, og han hei sett at Jesus var langt deir. Og Pilatus undreist. Det var ikke vanligt at han som ble krossfester døye så kjøtt. Og det var Jesus. Det var ikke teir som dro på han som stakk han i djøknen. Jesus gav sjølver opp andasøyn. Han letar teka seg og i Getsemane. Han letar føra seg til Pilatus. Han letar døma seg, og han letar krossfesta seg. Men han gav sjølver opp andan. Det var kommet til at djeva sitt liv, at djeva sin anda, sin livsanda, at djeva sitt liv fire te og med. Og han reiser opp at Jesus Kristus, 3 dagen, og i det sider han i himmelen, konge og herre, og frelsare, allra tarra, som koma ut trygg til han. Nu får jeg be til om at han har stilla løtum, og som det som jeg har sagt. Og jeg får be til om, hvis du vil tryggva av Jesus til din frelsere, hvis du føler at God vil tala til tøynes av løtum, og du ønsker at takane avgjør for Herren og Jesus i kveld, så kan du gjøre det. Det er ikke spørninger om at venda vi opp på tammatan, at du skal letja hesa og hesa syndene av, og venda og takane avgjør om å sleppa hesen og hesen, og hvis du ikke klarer det så vel, så teker Jesus ikke imot det her. Og det er helt ikke spørninger om hvordan nekt du trost og så videre. Men hette er at du ser til nei, og at du kattlar av Jesus uten i hjertet. Det er det som det dreier seg om, og han sier, hvert han kattlar av navmut skal være frelst. La deg kan hava en lytla stilla løtu, hette tøynløtan, Jesus bojar etter det her. Gjev til ivet til han, vi til den ekne åren, til den ekne jottan, og til den ekne hjertet, her som du sitter. Hever du vent her til Jesus og tro uttrykk i din hjerte. Vi den ekne åren. Det er ikke spørninger om hver år og hvordan ekv. Men vi den ekne mata av vende det gode på. Så hever han tid i måtet her. Til hvert menneske som kommer til moen verer ikke kort borster. Eine kvør som kommer til han, vil tidsen i måte. Må Herren sykna okken øtl, og må nage hansara, og frier hansara kvila iver okken øtl. Herre Jesus, jeg prøys og tatsit her, for i årtøyt. Jeg tatsit her for til råp, til båskapet du sendi ut av krossen av Golgata. Takk for Herre, den kærlega du vusti her av Golgata. Og takk for det frelsande meie du vusti her. Herre, takk for at hver han som kallar det til og tror det til, opplever tøyna frelse. Signa du såleis alt okkara folk
for Jesu navns skuld. Amen.